Hei folkens! Denne runden skal dere få høre om overbelastningsvern og inntakskabel. Hjem til dere, i leilighet, hus eller hvor det er, så er det sånn at det kommer en stor kabel inn til huset deres og inn til skapet, og så fordeler det seg mange små kabler ut derfra til forskjellige kurser. Det står en overbelastningssikring, eller en hovedsikring i skapet deres, sikringsskapet, som slår ut hele det elektriske anlegget deres i hele huset. Dette skal vi nå snakke om, hvordan en plukker ut og beregner både inntakskabel og OV-vern, eller overbelastningsvern. Her kommer et eksempel. I et hus, dette kalles for et stigeledningsskjema. I et hus så har vi 3 10 ampers sikringer, vi har 5 16 ampers sikringer, og så har vi en 20 ampers sikring. Dette er et typisk sikringsskap for en leilighet, der 20 amperen er for eksempel komfyr, ovnen. Og så har du en 16 ampers kurs til stikkontakter på stua, og så har du noen 10 ampers kurser til lys for eksempel. Til sammen så blir dette ganske mye strøm. Det blir faktisk så mye som 30, 5 ganger 16 er 80, 1 ganger 20 er sånn cirka 20. Til sammen så blir dette 130 ampere. Det er den maksimale strømmen vi kan ta ut av alle sikringene her samtidig. Så hvis du klarer å belaste alle lyskursene dine, alle stikkontaktkursene dine og komfyren din maksimalt til samme tid, så kan du ta ut 130 ampere. Det er ganske lite sannsynlig at du får til å gjøre. Derfor så finnes det noe som heter for en samtidighetsfaktor. Der står den. Her så har vi 9 kurser, og nok en gang, montørhåndboka, side 121. Der finner du et forslag til samtidighetsfaktorer i eneboliger, eller i boliger og leiligheter. Dette er kun et forslag fra NEC, den som sitter og utarbeider NEC-en. Det er lov til å tenke litt selv av. Hvis du kommer bort til andre spesialtilfeller, så kan du som elektriker, så kan du finne andre samtidighetsfaktorer. Men her er et godt utgangspunkt å holde seg til. Her har vi 9 kurser, altså 3 pluss 5 pluss 1, 5, 6, 7, 8, 9 kurser. Tabellen her sier anbefaler da en samtidighetsfaktor på 0,6. Alt dette her gjør jeg for å finne dette overbelastningsvernet og en sannsynlig maksimal belastningsstrøm her, for å sette sammen OV-vern og kabel. Det er derfor vi holder på med dette her. Så vi starter med å summere maksimal strøm på antall sikringer. Vi finner samtidighetsfaktoren, og så setter vi inn en formel her. Nå er det sånn at på den siden her så er det enfasekurser. Altså her bruker vi bare LN og L2. Mens på siden her, på inntaket, så kommer det 3 ledere. Her har vi 3-fase. Og da skal det ringe i bjelle til dere. 3-fase, rota 3. Her fungerer det sånn. Vi tar den maksimale strømmen, 130 ampere. Vi ganger med samtidighetsfaktoren, men så må vi dele på rota 3. For her har vi 3-fase, og her har vi 1-fase. Da får vi nemlig en belastningsstrøm, en sannsynlig maksimal belastningsstrøm, som vil gå i det anlegget her. Nå kan vi plukke ut et vern, altså IN, ut fra den strømmen her, og en IZ, en kabel som er større enn vernet, eller som tåler mer strøm enn vernet. Sånn foregår dette her. Det viktige er altså den der samtidighetsfaktoren. Side 121 i montørhåndboka.